Fremskrittspartiet har sammen med resten av opposisjonen i dag lagt frem fire representantforslag med til sammen 32 konkrete forslag om hvordan vi kan gjøre hverdagen enklere og bedre for særlig små og mellomstore bedrifter når det gjelder rapportering av skjema, byråkratisering og hvordan man kan gjøre dette her mye enklere i fremtiden for å spare penger. Dette er svært viktig, for da kan bedriftene, særlig små og mellomstore bedrifter, få lov til å konsentrere virksomheten sin om det de ønsker, nemlig å skape verdier, skape arbeidsplasser, bevare arbeidsplasser og sørge for en trygg fremtid for bedriften sin i sin egen region. Regner du ikke med å få respons fra de rødgrønne? De rødgrønne kommer til å gjøre som vanlig og si det at ja, men dette holder vi på med, dette ser vi på, dette har vi strategier for. Problemet er bare at det er ingen handling. Opposisjonen kommer nå med en masse innspill til regjeringen. Hvis de ønsker å gjøre hverdagen enklere og bedre for små og store bedrifter, så gjennomfører de dette her. Hvis de bare skal fortsette å snakke om strategiene sine og en plan frem mot 2016, ja, så kommer mange bedrifter til å dø i mellomtida. Det ønsker ikke vi.